Hei sånn, folkens. Ja, I dag har det seg slik at jeg har fått en mail fra en kvinnelig seer. Og hun skriver Hei, jeg søkte på ditt navn på Google og fant masse dritt om deg. Burde ikke drive med YouTube du, for du en dårlig influencer. Du undersøker kvinner, og vi kvinner ikke handelsvare. Og så fant hun noen linker selvfølgelig på YouTube-søket, og dem har jeg jo listet her. Ja, som dere ser så ja, jo, står det jo litt om meg på de linkene der da. Og I min fortid så har jeg jo både drevet modellbyrå og vært sjef for strippeklubb. Flere strippeklubber I Norge. Så... Og da klart at jeg gjorde en del feil underveis I den prosessen der. Men det jo klart at når tiden går, man blir mer voksen, og så føler jeg jo ikke at jeg en dårlig influencer. Absolutt ikke. Så fordi at jeg har jo modnet med tida, for å si det sånn da. Selv om det var stormet litt rundt meg akkurat på den tida da de her artiklene var ute da. Så har jeg jo sett litt retrospektiv på det og at kanskje ikke alle valgene jeg tok var like klok, men det ikke noe å gjøre med noe på I etterpå klokskapens navn da. Når det gjelder å snakke om at vi kvinner ikke handelsvare, så føler jeg jo at vedkommende her prater litt tull og tøys, for jeg føler jo at kvinner har sin egen mening og burde ha sin egen mening om hva de vil drive med og sin egen frie vilje. Så da kan ikke noen diktere hva kvinner skal gjøre med livet sitt. Og om de velger å bli stripper og synes at det bra, eller modell, lettkledd modell eller glamourmodell, så må de jo få lov til det. Og om de tjener penger på det, så jo nobody's business, absolutt. Og ikke andre kvinner heller, som liksom skal være kvinnesakskvinner. Jeg har jo følelsen av at det her en representant for et kvinnesaksmiljø I Norge. Og det jo veldig leit, for dem har jeg jo veldig lite til overs for, de menneskene der, som prøver å diktere andre. Og jeg har et lite tips til dere da, som I Ottar eller whatever. Dere burde jo konsentrere dere om langt mer alvorlige ting, synes jeg, enn å henge dere opp I for eksempel stripping og lettkledde modeller og glamourmodeller og sånne ting. Så det det jeg har å si om den saken.